Hei! 4-3-C, så skal vi gjøre den samme runddansen som vi gjorde nettopp. Nemlig først derivere en funksjon, og deretter derivere den ved hjelp av definisjon. Vi har nå gitt funksjon f av x i lik 1 over x i a-en. Vel, å finne den deriverte av denne er ingen vanskelig sak. Df dx er da lik d av dx av, og så tar vi kjelleromskriving, så blir det x i minus a-en, og da kan vi bruke hovedformelen. Og igjen, hovedformelen er stor glede. Da blir det minus 2 ganger 1, som er minus 2. X minus 2 minus 1 er minus 3. Ferdig. Herlig. Vel, not so fast. Oppgave 2. Finn den deriverte ved hjelp av definisjon. Vel, la oss først gjøre den tegne situasjonen som vi hadde. Så hvis vi tegner opp funksjonen, denne her er jo symmetrisk, men vi kan jo tegne den, den ser sånn ut. Og den er jo da 1. Akkurat ved x lik 1, for eksempel. Så i, ja, jeg har ikke lyst til å velge det punktet der, men jeg kan velge det punktet der. Jeg velger et vilkårlig punkt, x her på den grafen. Hva er det jeg ønsker? Jo, jeg ønsker å finne stigningstallet til tangenten i punktet. Der har jeg tegnet opp tangenten. Og det er den jeg ønsker å finne. Hvordan finner jeg den? Jo, jeg går et lite steg bort fra der jeg står. Kaller det for x pluss, og det lille steget kalles da delta x. Hvor er jeg hen da? Da har jeg kommet opp hit. Da har jeg kommet hit. Hvis jeg sto her, tenk at det er noe som en kule som triller, for eksempel. Etter delta x, så er jeg havnet hit. Her er f av x. Og her er da punktet f av x pluss delta x. Hvordan finner vi stigningstallet til tangenten? Jo, ved å først finne stigningstallet til sekanten. Og det er den blå linja her mellom de to punktene der. Og stigningstallet til den sekanten der, det er det uttrykket der. Ikke sant? For høyden her er f av x, høyden her er f av x pluss delta x. Så differansen, det er f av x pluss delta x minus f av x. Og så deler vi på differansen her, men det er jo bare delta x, for vi sa at vi bare tok et lite steg delta x fra der vi sto. Så stigningstall til sekant er jo nettopp dette uttrykket her. Så det er da f av x pluss delta x minus f av x dele på delta x. Og det er jo nettopp, det er jo da den blå. Og når vi nå presser det der lille steget vekk fra der vi sto, mindre og mindre og mindre og mindre, så vil den blå linja nærme seg den, rosa, altså tangenten, så sekanten vil bli nærmere og nærmere tangenten. Og det er det vi mener med lim her. Det betyr grensen, altså når vi gjør delta x så liten som mulig. Ok, så den store oppgaven her er å prøve å finne et fornuftig uttrykk av stigningstallet til sekanten, og deretter sette delta x lik 0. Ok, så først setter vi inn for f av x.
Ja, det er jo 1 dele på x i annen, men x i annen er nå x pluss delta x, så det blir da x pluss delta x. Sånn. Minus 1 delt på x, ja, dette er i annen, og så er det minus i annen der. Og så skal vi dele den på delta x. Dette her er jo en ganske heftig uttrykk. Men vi blir ikke, om vi ikke er mørkeredd, så blir vi i hvert fall ikke redd for det uttrykket. Dette skal vi takle. Hva må vi gjøre her? Jo, vi må slå sammen. Vi må slå sammen disse brøkkene. Det er det første vi må gjøre. Hvorfor kan vi ikke bare sette delta x lik 0? Det er det vi skal gjøre for å finne stigningstallet til tangenten. Da skal vi da nærme oss fra sekanten til tangenten. Ja, delta x her i nevner liker ikke at delta x går mot 0. Så vi må prøve å omskrive uttrykket slik at vi får det på en form der vi kan sette delta x lik 0. Det første vi gjør er å slå sammen disse to brøkkene. Så da må vi kunne brøkregning. Først så ganger vi sammen til nevner med nevner. Da får vi x ganger x pluss delta x og alt i annen. Sånn, sant? Da er det ganger nevner med nevner. Deretter kryssformel. 1 ganger x i annen. Det blir x i annen. Minus 1 ganger den parentesen. X pluss delta x i annen. Sånn. Og så alt skal deles på delta x. Men delta x er egentlig samme som delta x delt på 1. Da. Husk det. Og nå kan vi da invertere denne her. Så det å her er det brøkk delt på brøkk. Så det vi kan gjøre er å switche og gange med den omvendte brøkken her nede. Da får vi følgende ting. X i annen minus x pluss delta x i annen dele på x i annen x pluss delta x i annen. Og så skal vi gange med den omvendte. Det blir 1 dele på delta x. Men ett-tallet forsvinner når vi ganger det inn, mens delta x kan vi ta med her. Så da får vi x i annen minus x pluss delta x i annen dele delta x gange x i annen. Sant? Så gange delta x gange x i annen gange x pluss delta x i annen. Sånn. Ok. Hvor skal vi gjøre nå? Ja, nå skal vi kanskje, vi kan prøve å regne ut den parentesen der, slik at vi kan forhåpentligvis fjerne den delta x-en der. Fordi det er fremdeles det som er problemet, at delta x er i nevner, ser vi. Og delta x skal jo gå mot 0. Men hvis vi nå ganger ut den her, så kan vi bruke første kvadratsetning, så får vi følgende ting. X i annen minus x i annen minus 2x delta x minus delta x i annen. Dele på delta x gange x i annen parentes x pluss delta x opphøyd i annen. Flotters! For nå ser vi det at deleddet går mot deleddet. Og da sitter vi igjen med følgende ting. Minus 2x delta x minus delta x i annen dele på delta x gange x i annen parentes x pluss delta x i annen. Supert. Nå ser du at du har delta x der og delta x der, og har vi en delta x her. Så nå kan vi stryke den med den, og så får vi en mindre der. Da får vi følgende uttrykk. Minus 2x minus delta x dele på x i annen x pluss delta x i annen. Og dette er gode nyheter. Hvorfor det? Jo, fordi hvis vi nå setter delta x lik 0 her nå, så får ikke 0 i nevneren. Vi får bare x i annen gange x i annen. Så nå er jeg i stand til å ta grensen.
Så hvis vi skal finne den deriverte her da, så df dx, som er da lik lim av delta x går mot 0 av dette uttrykket her, så bare sett det inn da. Minus 2x minus delta x dele på x i annen, x pluss delta x i annen, sånn. Så kan de da bare sette rett inn, for delta x lik 0. Da får jeg minus 2x minus 0 dele på x i annen, x pluss 0 opphøyd i annen. Men dette blir minus 2x dele på x i annen ganger x i annen, for her står det jo 0, det er x i fjerde. Og legg merke til, nå kan de stryke den ene x-en og trekke fra 1 i nevneren. Så da får jeg minus 2 x i tredje. Hvis vi nå bruker kjelleromskriving, ja, kan jo skrive her da, hva vi hadde. Vi hadde jo dette her, kan vi bruke omvendt her da. Så minus 2 deler på x i tredje. Så dette her er egentlig det vi skal frem til. Og igjen så ser vi at definisjonen den leder frem, men hvilken foretrekker du? Formel eller definisjon?